Halloisen, ladies and gentle boys, skrev en her. Som mange av dere sikkert fikk med dere, så søkte jeg faktisk på Paradise Hotel her for en stund siden. Det hele begynte jo som en joke med den søknadsvideoen jeg lagde. Og det skulle egentlig ikke bli noe mer enn det. Men av en eller annen grunn så var det mange av dere som faktisk ville at jeg skulle søke. Og da gjorde jeg det. Og nå er årets deltakere endelig avslørt. Men hvorfor står du der, greve? Spør du meg, så spør jeg deg. Jeg ble selvfølgelig ikke tatt med. Det hadde vært alt for urettferdig om jeg fikk delta. Men jeg skjønner det, herregud. Som den kjekkassen jeg er. Uansett så tenkte jeg at vi kunne se litt i lag på hvem som skal delta i år. Hei, jeg er Thea Enoksen, 20 år, kom til Stoppmarkene. Om jeg vinner pengene, kan jeg vinne pengene? Oi, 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 oi. Vi begynner der, altså. Det oser ikke akkurat intelligens av det kvinnemennesket der, men jeg skjønner valget deres. Det blir ikke noe Paradise Hotel uten noen dumme blondiner med akkurat nok IQ til å få på seg maskaraen. Jeg heter Neva, jeg er 21 år og fra Oslo. Vent nå litt. Hva var det der? Spol litt tilbake. Akkurat, ja. Hun har Gucci-belte på seg. Har et godt øye til mote, vet dere. Ellers så virker hun også kjedelig. Neste! Hvis du noen gang ser noen på byen som står og dobbelt fistbumper, hold deg langt unna. Det er som regel de største drittsekkene som går i to sko, og som kun drikker seg dritings på champagne eller sider. Sånne folk stoler ikke på ett sekund. Jeg heter Joachim Karlsen, jeg er 20 år, fra Bergen. Jeg heter Marius Pettersen, er 21 år og kommer fra Mjøndalen. Avslørt. Sjekk poloskjorta hans. Trenger jeg å si mer? Til at han har guts nok til å ha på seg poloskjorta, så ser han ganske så usikker ut, stakkars. Her er det noe som skurrer litt. Enten så er han seriemorder, eller så har han liten pesselur. Hei, jeg heter Julie. Jeg er 21 år, og jeg kommer fra Kristiansand. Ok, enda en bimbo. Ikke akkurat overraskende. Trekker dessverre bare enda mer ned at hun er fra Kristiansand. Den dialekten der, altså. Sorry. Mitt navn er Erik Sæter. Jeg er 21 år gammel. Jeg er fra Storjord. Nei, men der har vi jo den berømte lillebroren til han, Erlend Elias. Lurer på hvordan det blir for han å leve i skyggen av hans storebror. Jeg heter Ine, jeg er 21 år og kommer fra Bergen. Så må det kanskje ord uten nemi, nemlig. Det er bare en sjangen, og bitch ikke finnes på... Faen! Å, dæven. Reine Busta Rhymes, hun der. Det kan faktisk se ut som at hun har bitt. Det er litt imellom ørene, men hvem vet? Jeg kan jo selvfølgelig ta feil. Det har jeg jo gjort før. Which way to the beach? Is it this way? Man-bun. Å nei. Det er så ufyselig. Og det er så få som i det hele tatt passer det. Brrr, forfrysning her. Hei, jeg heter Leo. Jeg er 22 år. Og den dansen der. Hei, jeg heter... Jeg håper ikke jeg er den eneste som cringes som faen når folk tar den der. Den er ikke bra. Den er ikke artig. Verken nå eller ever. Stopp med den. Takk. Kom på Stavanger. Hei, Katrine. Jeg er 20 år og jeg kommer fra Vennesla. Wow. Det er jo nesten like ille som å se meg på dansegolvet det der. Uff, stakkars. Hei, mitt navn er Christian. Jeg er 22 år. Jeg kommer fra Bergen og Østlandet. God for øyeblikket Sandviken. Jævlig fin by. God fest.
Var det for mye? Det bare meg, eller virker han litt treg? Ok, kan jeg ta på nytt? Jaha, ja. Så det var det dere hadde å stille opp med av deltakere, altså. Ok. Her henter dere inn de mest uinteressante menneskene jeg noen gang har sett. Jeg ikke bitter, altså. Nei da. Ikke i det hele tatt, men dere har gått glipp av noe. Det kan jeg bare si med en gang. Dere kommer aldri til å se den bleikfeite ræva mi på Paradise Hotel, ever. Adios.